Hjertelig velkommen tilbake til mitt navn Norvin, og i dag så skal vi spille Bed Wars på Gomme HD sin server. Så jeg skal begynne å fortelle litt om hva egentlig Bed Wars er. Det er rett og slett et map, det er på en måte litt sånn Skywars-aktig på en måte. Hvor du da har en seng. Hver sånn plass her har en seng du da skal ødelegge. Og så er det gull i midten, og så er det iron en eller annen plass. Så jeg har ikke spilt mappet her før, så det kommer veldig vanskelig. Jeg skal prøve å komme meg inn til plassen hvor det er gull med en eneste gang, så jeg er veldig sikker med at jeg får de beste tingene. Så det kan være ganske det kan bli egentlig ganske spennende. Så skal vi se nå, hvis vi klarer å komme oss og bruke forferdelig mye blocks, men det tror jeg skal gå helt fint. Vi får masse blomster på. Der er en, greit, da må vi bare fortsette i den banen der. Jeg tror ikke jeg skal gå iron i, altså, men jeg tror jeg skal gå excellente. Jeg tror kanskje det der. Ok, yes. Jeg skal bruke en stack av den, og så trenger vi også et våpen, en knockback stick. To stykker. Ok, greit. Det går fint. Sånn. Så skal vi gjøre oss litt sikker sånn vi ikke datter ut her nå. Så vi passer på sånn at vi ikke klarer å komme seg over på våres øy, for da er vi litt rande screwed, og da kan det være at vi taper. Nå ser jeg vi kommer oss veldig nærme den midterste øya, som, hvor det ligger gull, som er det beste på hele spillet. Det er Stonebricks, eller bronze, så det er iron, og så det er gold, som er det beste. Ok, så må jeg skjønne litt godt rundt her. Ingen som klarer å komme. Nei, ok, ingen som klarer å komme seg rundt her. Fint, for da har vi god ledelsen. Kom igjen, kom igjen. Der da, her ser jeg gullet. Nice, nice. Der. Sånn, der. Ok, da skal vi ta alt gullet. Her ser det skjønne liten rakkerfant opp her også. To stykker faktisk. Oi. Ikke til senga mi, ikke til senga mi. Nå tar de med senga mi. Nei. Ok, vet du, da må vi bare... Ok, det var pink, det var meg. Ok, nå sliter vi. Den tok senga vår, da sliter vi akkurat nå. Nå sliter vi. Sånn, knockback. Der, hvor er senga? Der. Å nei, han spawner meg. What? Hæ? Hvordan kan han spawne med de samme tingene igjen? Når du dør, så dør du jo. What? Jeg skjønner ikke. Hæ? Jeg skjønte ikke. Når du tar senga til spilleren. Eller når du ikke har tatt senga til spilleren, og når du dør. Hæ? Det var rart, for du skal jo ikke spawne med noe, du skal jo dø. Hæ? Ok, la oss hoppe inn i en ny runde. Da har vi åpnet en ny runde, og gangen her så har jeg fått med en teammate som heter Chris Kong igjen. Han er helt king. Ja. Ok, flott. Vi skal bare ta alt det bronsjen her. Det er bronsj. Skal vi lage oss smooth sandstone, så skal vi lage oss blokka. Vi trenger en sånn igjen. Og så skal jeg prøve å komme oss til midten med en eneste gang. Fordi det er sånn at når du har senga opp, hvis ikke senga blir tatt, så respawner vi. Da respawner vi. Men jeg synes det var litt rart at han respawner med armor og sånn, for når du dør, så dør du jo, han mister jo alle tingene dine, så det er litt sånn rart hvorfor han hadde alle tingene. Men det kan godt være at en donator perk, at noen har donert til å få tilbake tingene sine. Jeg vet ikke, jeg har i alle fall donert til å være premium i en uke, så det, nei, en måned mener jeg, så det er perfekt. Så da kan vi i hvert fall trene mer på Commodus server, for de har ekstremt mye artig som ikke Hive og andre server har. Men serveren er tysk, så det er litt sånn, det er litt vanskelig. Men det skal også gå fint, tenker jeg. Skal vi se nå, så bare fortsetter jeg å bare hive den her. Bare følger at det er noe, følger at det er noe. Ok, nå gjør vi jo det der. Det er virkelig lurt. Ok, vi har egentlig ingenting å ta opp hvis vi mister her nå. Kom igjen. Ok, der fikk en sverd. Kom igjen, ta ut en i hvert fall, kom igjen. Nei, da fikk jeg med, golde med deg. Ok, greit. Så ser teammateen, han har stålkontroll, han har i alle fall en del, ser jeg. Det er veldig bra at han har, vi trenger også å få til noe gear. Siden det har vi ikke. Men det får vi. Synes jeg hører noe, altså. Kan godt være jeg ikke gjør det. Men så, ja, her er gullet, her spawner jeg. Flott. Det kommer ikke like fort som bronsje det da, men vi tar ikke ny for deg. Sånn, der. Skal vi få litt rennestik. Noen blocks. Og så trenger vi også en pickaxe der. Oi, det var litt for mange. Hei, vil du ha en pickaxe?
Send en pickaxe. Åh, takk. Tusen hjertelig takk. Det var hyggelig. Takk, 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 takk. Kjempebra. Ok, nå ser jeg at veldig mange har kommet seg til midten her, og det vel mest på grunn av at de skal ha gold, for da får de tilgang til å kjøpe seg pil og bue, noe som er fryktelig bra å ha når du spiller her. Ok, jeg ser at han her kommer hit. Greit. Nei, my brother is me, 1, 2, 3. Nei, du. Er det ikke så lurt så fort? Der. Sånn. Greit, da jeg klar. Ta han, kom igjen, kom igjen, kom igjen, han klarer å ta. Yes, enkelt. Easy peasy, lemon squeezy. Den greien. Og så der, der spawnet han uten armor. Så jeg skjønner ikke hvorfor i forrige runde at han spawnet med armor. Det var veldig rart. Ok, så jeg ser jo her nå at de har fått tak i masse stash og sånn. Det ser jeg jo. Vi prøver å komme oss opp her. Skal vi vokte her nå? Det her er shotet vår, yes. Vi skal vokte shotet. Ok, nå tror jeg det er full warfare her. Oi, sånn. Kom igjen, da tar vi ut det. Ta ut andre da. Double kill, double kill, double kill, double kill. Nei! Nei! Så kommer selvfølgelig han gulen og tar... Å, herregud. Det er så typisk, det er så typisk, det er så alltid oss. Men hvilket lag vi er? Vi er grønn. Ok. Men hvis noen følger etter oss nå, så har vi litt denne skudd. Vi er igjen, og her er det min bronsje. Å, fytte i katta. Jeg tror kanskje jeg må få tak i litt bedre strategier. Jeg vet ikke hvor andre lager han på noen grunn lager. Han oppe her, han. Hva er det han gjør oppi her? Hva er det han gjør oppi her? Skal ikke du være med å fighte, da? Åh, ja, du har laget litt lager, du. Aha, smart. Nei, kom igjen, Chris, kom igjen, Chris, kom igjen, Chris, det klarer du. Kom igjen, Chris. Kom igjen, Chris. Min tur. Der tok vi en herlig. Det er teamwork, det. Det er teamwork. Ok, uansett, der får vi den. The field. Til annet, og nå... Ok, nå går Chris til midten. Greit. Da har vi egentlig litt klart her. Får vi 8 iron. Det er OP. Skal vi se hvor mye det kostes. Beste så er det, det er 5 det, ja. Det er 3. Ok, ja. Men vi må få tak i det beste så er det. Det er 5 stykker. Og... Åh, tusen hjertelig takk, får vi en til. En til. Åh, tusen hjertelig takk, Chris. Chris er jo en skikkelig lagspiller, han. Han er kanskje ikke så verdens beste til PvP, men han er en skikkelig lagspiller. Det liker jeg. Det synes jeg er artig. Det synes jeg er kjempeartig. Ok, så hva koster den beste armoren? Skal vi se, den koster 7 sånne, og det har vi faktisk råd til. Ok, nice. Der ja, du kan få den der. Det er protection 3. Så vi er ganske oppe nå. Vi trenger litt instant health. Jeg vet ikke hvor mye det koster. Koster. Instant health koster 2. Ok, så det. Så trenger vi styrke og trenger. Oi. Nei, så... Målet vårt nå er egentlig å klare å ta ut det gule laget, siden det er dem som er sterkest. Så vi må klare det. Og styrke koster 7. Oi, det var mye. Men det koster det. Ok, da mangler vi en iron. Da mangler vi en iron som kommer her nå. Der ja, flott. Herlig. Der skal vi følge pronse du av. Sånn, herlig. Der, litt sånn ned av. Sånn. Ja, greit, her er det. Vær så god, vær så god, vær så god, vær så god. Ok, å, tusen hjertelig takk, det trenger vi. Da får kanskje alle dem her også. Sånn, ok, da prøver vi. Da skal vi prøve å komme oss på å klare å ta ut det blå laget. Vi har instant health 2, som er kjempebra, som vi kommer til å få bruk for. Oi, nei. Ok, nå fikk jeg en litt sånn, litt flaks her, at han hadde en bue. Han kommer ikke etter. Det er vi veldig takknemlige for. Vi må gjøre det her litt bedre. For jeg ser at vi har ikke helt sånn greia på dette her. Men nå ser jeg at det kommer 2 stykker. Vi må klare å prøve å komme oss og snike oss litt oppover her, så han ikke klarer det her. Han er opptatt med han der. Det er veldig bra, for da har vi ekstremt bra sjanse på å klare å ta han ut. Vi klarer nå, og vi har mye bedre sverd nå, vi har mye bedre gear, og vi tok en enkelt ut, herlig. Vi tok en kjempeenkelt ut, det her,
Det her jeg ser her du med. Ok, jeg vet ikke hvor mye fytt, ok, men uansett, det går veldig fint. Chris, vi har her, nydelig, her skjønner det enda mer gull. Nice, her, ta den her, og spring tilbake til basen. Nå skjønner vi en annen liten lurkatt her. Hei sånn, hvordan går det? Vi er uansett kjempebra, jeg er rustet opp med det beste gearet. Jeg har, oi, ok. Og vi må, det tror jeg kanskje er en litt lur strategi. Selvfølgelig så er det veldig enkelt å komme seg inn her nå, men jeg tror det skal da. Gå veldig bra. Bare bygge opp en kjapp liten base her nå. Der og der. Nå ser jeg dem kommer også. Jeg får en av dem. Tror jeg. Ja, nå kommer en. Chris. Hjelp. Nå kommer dem. Nå kommer Chris. Ok. Hallo. Hei. Der, nå kan vi springe over på andre siden. Nå tok vi begge til den. Jeg vet ikke hvor masse de har igjen nå. Men det begynner jeg å lure på, for de har ganske overtaket. Og vi trenger egentlig det her nå. Vi trenger bare å ta med det her. Jeg vet ikke hva de har laget opp. Men vi trenger bare det her, for vi trenger noen arrows her nå. For det game her kan være lenge nå, altså. Dette tror jeg kan være en ganske lang stund. Bare hvis vi bestemmer oss for det. Så håper jeg for at batteriet har ikke... Eller kameraet mitt har ikke verdens lengste tid, et eller annet, noe sånt, ja. Så vi egentlig sliter litt i denne. 20 GB får vi da, power 1. Ok, vi får i hvert fall power på den. Så sånn, yes, herlig Chris, jeg tror kanskje Chris har en veldig god aning på det her. Vi tar og fatter dere litt mer stik her nå. Her skjønner jeg at jeg er litt sånn, har litt sånn, ikke vondt i magen, men liksom, har litt sånn magefølelse her nå på. At det her kan bli veldig interessant å se hvordan det går. Siden at vi er litt rannige sånn, der og der. Jeg tror kanskje vi må sikre oss at de ikke klarer å komme oss inn i senga. Så veldig fort, det tror jeg vi må gjøre. Så vi gjør sånn her, hvor i senga er denne der. Der, og da selvfølgelig sa det ikke noe hva det er. Så nå skjønner de til Chris. Kom igjen Chris, nå skjønner de. Ok. Vi har power 1 på, noe som er egentlig ganske oppe. Dessverre så kan ikke, vi kan jo ikke snakke med han her. Det kan vi ikke. Det er litt vondt. Jeg skulle gjerne ha en underpøl og kunne tepe, ja, det skal jeg gjøre. Jeg må ha underpøl opp dit, det må jeg. Jeg må ha bare underpøl. Det koster 8 eller 13 rundt der. Ja, hvor er gul han nå da? Det er Kristkongen, fint. Da er gul på plassen her. Ok, så hvis de bygger et litt setup som vi har gjort, da kan det være at vi skiter egentlig litt annet. Det er det som er litt spennende å se over nå. Så hvor lenge det kan være, det er ingen forsvar på. Jeg må bare få tak i en pøl, og så må jeg bare skyte over. Fordi nå skjønner de over dit, ja, de har en pøl. Det vil si at de her kan re litt annet, styre litt annet gamet. Der, det var litt tynn for han, for nå skal jeg i alle fall prøve å klare å skyte meg over med en enderpøl. Jeg vet ikke hvor mye han er. Vær snill, 1, 2, 3. Herlig, nå er det payback time. Nå skal vi klare å ta dem. Jeg ser at det er veldig snart ut nå, så går batteriet mitt til kameraet mitt helt på dør ut. Så nå er det payback time, altså. Nå skal gul få svi etter å ha alt så mye flaks mot oss. Ok, specials. Der. En, treng bare det. Tusen hjertelig takk. Nå er det payback time. Dette kaller jeg payback time. Nå, gul, er det over og ut for dere. Nå er det slutten. Nå skal jeg klare å ta dem ut. Ok. I don't care. Der. Ha det bra. Der ja, flott.
Payback time has begun. Der, nå ser jeg, nå begynner de her å skite igjen. Det eneste jeg kan gjøre nå, det er å komme seg til basen vår og prøve å ta til oss. Det tror jeg absolutt ikke de får til. Hvis de ikke er heldig nok, jeg må klare å skyte ut en av dem i hvert fall. En av dem er klarer å ta ut. Bra, Chris! Herlig! Nå har Chris vært redningen vår. Nydelig. Ok. Det der tror jeg ikke du skal klare å ta prøve på. Og vant Chris! Nei, hva du gjør, Chris? Ok, nå sliter vi. Eller, jeg sliter ikke, men nå sliter han her. Begge sengene tar du ut. Ok. Og vi vant. Vi vant! Det var det jeg sa! Det var over for gulene. Good game! Dette var virkelig bra game. Det var litt nærmepinne. Jeg tror kanskje det har vært litt rå. Men så skal vi kille Aura også, faktisk. Ok, nei, men det var en virkelig bra game. Den har spilt ekstremt bra. Mye bedre enn jeg forventet også. Så jeg synes det egentlig var kjempebra. Jeg må si tusen hjertelig takk for du så på videoen her. Kommenter om du har lyst til å ha mer. Du får sette en tommel opp. Det tar da 2 sekunder her. Og i morgen snakkes vi med en helt ny video. Kanskje spesial. Jeg vet ikke. Vi får se. Mitt navn er Norvin. Over og ut.